Da var vi på siste deloppgave, og vi skal nå anta at vi baserer testen på n-målinger, y1, y2 og så videre opp til yn. Da er det ikke lenger 50, da er det et ukjent antall n. Og vi måler da innholdet av r i tablettene fremdeles. Og vi skal vise at kritisk verdi for testen blir lik det uttrykket her, når nivået fremdeles skal være 5%. Så måten vi får den k-en, så vi skal finne et uttrykk for k her, og det gjør vi rett og slett ved det vi finner i formularket her. Her har vi jo testobservatoren vår, som er den verdien her, minus my over sigma over rota av n. Og da bytter vi bare ut den her med den kritiske verdien vår. Så vi får k minus my delt på sigma over rota av n. Og det skal da bli lik den testobservatoren vår, som vi finner i kvantilen, kvantiltabellen, for det signifikansnivået vårt. Så det er da den formelen vi skal jobbe ut fra. Så i det tilfellet vårt så har vi fremdeles at my er lik 3,0. Det har ikke endret seg. Sigma er fremdeles 0,4. Det står jo her fremdeles. Og n er jo fremdeles ukjent. Men den skal jo også være ukjent når vi er ferdig her. Så hvis vi bare begynner å fylle inn de verdiene vi har, så skal vi få k minus my, som er 3,0, over sigma, som er 0,4, delt på rota av n. Og det skal bli lik kvantilen for det signifikansnivået vårt, som er 5%, altså 0,05, som vi finner i tabellen, 1,645. Det er lik 1,645. Så da fortsetter vi bare den ligningen her og prøver å løse for k. Så vi kan starte med å multiplisere med det som står i nevner. Så vi får k minus 3,0 er lik 1,645 gange 0,4 over rota av n. Og så hvis vi bare adderer med 3 på begge sider, så får vi jo k er lik 3,0 pluss 1,645 gange 0,4 over rota av n. Og hvis vi fortsetter enda mer da, og bare multipliserer sammen det her, 1,645, så får vi 3,0 pluss, og 1,645 gange 0,4, det er 0,658, så vi får det delt på rota av n. Og det var det uttrykket vi var ute etter her, så da har vi bevist at det er uttrykket for den kritiske verdien, når signifikansnivået fremdeles er 5%. Så det var egentlig bare ren algebra. Og så kommer resten av oppgaven, som også i stor grad er bare algebra, men litt lenger. Hvor mange målinger må vi gjøre for å få en test som har styrke 0,90 for my er lik 3,05? Og vi husker jo at my og theta er jo akkurat det samme. Og når vi snakker om styrkefunksjon, så er det gjerne theta vi er ute etter. Så 3,05. Så vi prøver oss. Da skal vi ha beta av 3,05 skal bli lik 0,90. Det er da premisset. Og styrkefunksjonen, den gis jo ved sannsynligheten for at gjennomsnittet her blir større enn eller lik den kritiske verdien, gitt at my er lik den beta-verdien, sorry, theta-verdien, som i det tilfellet her er 3,05. Så hvis vi fortsetter å bare skrive ut det vi har her, så får vi sannsynligheten for at y gjennomsnittlig minus 3,05 over 0,4 delt på rota av 50 skal bli større enn eller lik, og nå har vi jo funnet uttrykk for k. Det er jo det uttrykket her. Og vi skal gjøre det samme med den k-en, sånn som vi har gjort her, med det gjennomsnittet. Så det blir et litt stygt uttrykk. Så det blir 3,0 pluss 0,658 over rota av n. Og så skal vi også der trekke fra det her. Minus 3,05. Og så skal vi dele på det samme som vi gjorde her. 0,4 over rota av n. Så hvis vi forenkler litt, så skriver vi jo det her som u, det er jo testobservatoren vår.
Så P av U blir større enn, og så kan vi prøve å forenkle litt her. 3,0 minus 3,05, det blir jo minus 0,05. Så da har vi fått med de. Og så skal vi addere den brøken her. Pluss 0,658 over rota av n. Delt på 0,4 over rota av n. Og husk, det her skal fremdeles bli lik 0,90. Det er jo premisset vi jobber med. Og det hele store sannsynlighetsuttrykket her, det er jo fremdeles bare beta av 3,05. Så ikke mist synet på hva det egentlig er vi driver med, for da kan det bli veldig vanskelig å løse oppgaven. Så vi kan dele opp den brøken her i to brøker. Så vi får jo da P av U større enn. Så kan vi ta det første leddet i telleren her. Så vi får minus 0,05 over 0,4 delt på rot av n. Pluss det andre leddet. 0,658 over rota av n, delt på 0,4 over rota av n. Og da kan du ta og stryk den mot den. Så det vi står igjen med her da, og vi fortsetter bare å skrive det bortover, sannsynligheten for at u er større enn eller lik, og advarte, det ville bli mye algebra i denne oppgaven her. Det er kanskje litt tørt. Så minus 0,05 over 0,4 delt på rota av n. Pluss, da har vi bare 0,658 delt på 0,4, som er 1,65, ikke 5, men 4,5. Og det vi kan gjøre med det samme da, er å få den rota av n her opp i den telleren, for når du deler med det to ganger, så havner det jo opp i telleren igjen. Så det vi får da er minus 0,05 rota av n over 0,4. Og igjen, det her skal bli lik 0,90. Og så kommer kanskje det som bryter litt med algebraen. Ikke at det er noe sånn regel mot det, men det som gjør at vi ikke trenger å gjøre så veldig mye mer, det er at vi kan observere at sannsynligheten for at u blir større enn eller lik 1,282, den er lik 0,1, og det får vi herfra, fra tabell. Og det betyr at vi kan sette et negativt fortegn her, så sannsynligheten for at u er større enn eller lik minus 1,282, den er lik 1 minus 0,1. Og 1 minus 0,1, den er 0,9. Eller skriv med to desimaler om du vil. 0,90. Så hvis vi bare sammenligner det uttrykket her med det uttrykket her, så trenger vi egentlig bare å sammenligne minus 1,282 med hele den greia her. Så da får vi en grei ligning. Minus 0,05 rota av n, delt på 0,4, pluss 1,645, blir lik minus 1,282. Fordi vi vet jo at i begge de tilfellene her, så vil vi få en styrke på 0,90. Så hvis vi bare løser for n her, så har vi det antallet målinger vi må gjøre for å få den ønska styrken. Så, hva kan vi gjøre her? Vi kan starte med å trekke fra 1,645 på begge sider. Så da står vi med minus 0,05 rota av n over 0,4. Det er lik minus 1,282 minus 1,645. La oss bare finne ut hva det er med det samme. Den er ifølge min kalkulator minus 2,927. Sorry hvis det blir litt langt uti her. Så da står vi med, vi kan gange med 0,4 på begge sider. Så vi får minus 0,05 ganger rota av n. Er lik 0,4 ganger minus 2,927. Og så kan vi gange med minus 20 på begge sider, for da blir vi kvitt hele den greia her. Så da står vi igjen med rota av n,
er lik minus 20 gange 0,4 gange enda et negativt tall. Så da kan vi egentlig fjerne begge de negative fortegnene. Så gange 2,927. Så n, det blir da det uttrykket her opphøyd i andre. Det blir 20 gange 0,4 gange 2,927. Hele det her opphøyd i andre. Og det blir sånn cirka lik 548,3. Så hva var det spørsmålet da? Hvis vi går opp, så ser vi at, det var ganske langt opp, hvor mange målinger må vi gjøre for å få en test som har styrke 0,90 for my er lik 3,05? Så hvor mange målinger må vi gjøre? Så det vil si at vi fant ut at vi må gjøre 548,3 målinger. Vi runder selvfølgelig det opp til 549 målinger. Så det er det antall målinger som vil gi oss den ønska styrken for my er lik 3,05.